Begge. Så er det for stram hvis jeg skal filme opp der. Stillingen er 1-5, 8 minutter spilt. Se imot, UEFA Arnar. Ja, men det irriterer meg. Nei, men jeg har jo sagt det stillingen.
Stillingen er 3-5, 12 minutter spilt. Thank you.
Han opp ledelsen, 8-7, 18 minutter spilt.
Utligning Nærbø, 9-9, 21 minutter spilt. Fem minutter igjen av første omgang. Stillingen 13-11 til ØIF Arendal.
Bra, Rikard! Herlig, Rikard! Thank you.
er det pause i sparmedelsenografi. 17-12 til VF Arendal.
Jeg var på. Forsvar, Josef!
Snart 7 minutter spilt i andre omgang. 23-15 til hjemmelaget. Thank you.
12 minutter spilt, 25-17 til ØF Arendal. Midtveis i andre omgang, 27-17. Stop.
blitz! Timeout fra UEF Arendal. Stillingen 29-18 til hjemmelaget. 10 minutter gjenstår. Thank you.
Ja, Rikard! Stillingen 32-20. 25 minutter spilt. Yeah.
Julaften over. Nå kampen ferdig. 32-23 til UF Arendal. Husk, ny kamp.